I dag har jeg vært så heldig å kunne vandre i skogen sammen med en liten gutt på 6 år og lete etter troll. Og spørsmålet var da, hvordan ser trollet ut? Jo, jeg tror jeg ser litt. Ser du litt troll i dette? Ja, jeg tror jeg ser et øre. Så at her er det et hode, og så er det en fot der, og så en annen fot der, og så er kroppen under jorden. Ja, hvordan ser trollet ditt ut? Har den ett hode, eller har den flere? Kittelsen er jo veldig kjent for sine troll. Og flere av trollene, de finnes ikke i hvilken som helst skog. De vokser ut fra den norske granskogen. Kittelsen var ikke alene med det å skape troll. Blant annet har August Schneider og Erik Wernskjold visualisert trollet for oss. Trollene til disse kunstnerne fremstilles som om de eksisterer i vår verden, på lik linje som jotunene gjorde i de gamle sagaene. Her ser vi jo bergtrollet med sine mange hoder, og historien er jo at da trollet hadde hørt rykter om gull og gikk ut for å prøve å finne det. Men i den prosessen med å lete etter gullet, så begynner hodene å krangle. Og det mister full oppmerksomhet på omgivelsene. Og solen begynner å stå opp. Og man vet jo hva som skjer med trollet når solen stiger. Og de første solstående treffer han. Ja, han blir til sten. Og det bringer meg videre til et annet bilde av Kittelsen. Hvor vi befinner oss i en gruve, kanskje. Og den er fullt med store stenmasser, og det er mange nisser som hakker i det. Og det er ikke ved første øyekast man ser at det er trollhoder de hakker på. Men det er det jo. Man ser jo øynene, nesen, munnen til de diverse hodene som har falt ned etter å ha blitt forstenet. Når jeg har tenkt på hvordan trollet ser ut for meg, så dukker et bilde opp av Kittelsen med en gang. Og det er jo ikke et bilde av et troll som vi kan se. Det er heller et snedekket landskap, og hvor vi kan så vidt skimte skyggen av et troll som forsvinner bak fjellkammen. Det er mer følelsen av at troll eksisterer enn å faktisk se trollet.